Mumrikur trúvist vel öll samallir. Han er som vant røst seg tjaldi nere vid Åarbakkan, og her atlar han seg at vera loikatli vetur. Mumi er gaur vi vimmannen Mumrik, og vil fegin vera så negv saman vi noen som tilber. Mumrikur? Mumrikur? Han er ikke her. Jeg holdt han var glemt at vi skulle komme ut det. Jeg skiljer ikke at han vil bygga öll samallir. Det kunne jeg godt også med. Skulle du ikke bare fære undan noen? Kunne vi ikke bare bo til morgen? Du lovar i dag. Ja, du vil lova for at vi snorska ditt og leita til kokkom. Nei, det var så avgjørst ikke. Jo, det hever du en tjukkebolle, så du skal syrja fria for å åmanna Sandervene, og jeg kommer vi. Ja. Hei, Hatta var snotte. hver færa til troi? Først øvund i Mumrik. Hvor det? Det gjør jeg bare. Hver må Mumrik være? Kanska finna vi okkur som er loika spennande som er som hatteren, du vet. Ja, han var så gal. Tvøyte du han ordentlig ånda? Det er vær spett. Men han var vanda med til, minnes du ikke at han skapte meg om til en skjepelse? Jo, men minnes du ikke skudgen, høysne? Jo, det er jo stortlig. Nu fer jeg finne okkur flott. Mummi, vakna! Snart skal ditt nere, nei! Hva er det hendt? Vi spalte pikk, og så balta jeg nere mer og lev i hålet. Kom, skunda der! Ja, Kom så, vær ut fra treet. skunda der rett med lappen, skunda der! Her er mer levan. Atla du leggja meg hålet. Nei, jeg slipper opp! Djefst vi er så, du stikker meg fongen bursu vi er som gengen og Han rasnårst det da. Det rett ikke, mommi. Jeg et ikke bare mer skal si det gå. Mamma, hjelp meg! Dette kropp nye til henne. Hvor er? Kom ikke, Benjen, jeg skal holde ut der, kom nå. Syk Sofia for en nye til sløva patta. Jeg har alltid kommet at eta det. Unta der snotte. Du gir det en ræveskøyter. Det er bare sjølv. Ja, bare Ja, og jeg snart til den. Hva er du ved, Mumrikur? Skal jeg se den her, mommi? Så han det? Jeg så hatten er sint langt nydje i ånden. Og la være. Men jeg er rævlig til hent. Hva er det til? Kanskje skulle du da funnet et bedre sted at tveit han borster. Ja, og jeg var ytla ekne. Han er fastur og grein i her ivre. Sørst du han? Ikke så vel, jeg synes ikke vel nottene som du. Men hvor er vattnet så rett? Veist du hva? Jeg halte jeg vattnet med å være gante inne i jatten. Du må få en borster. Vi er nu verren.
Svar du da? Ja, ja, ja. Hev du han? Ja, ja. Himberjasaft. Ja. Hva skal vi gjøre vi, Jan? Vi kunne ikke krekka om ferda skal være. Ikke godt å vite hva kan klubben og igjen. Nu har vi det koster hindberjasaft i flere 100 år. Det kan vel være at det bærer i hese ånne av vattnet være til deilige hindberjasaft. Vi må gjøre noen runder vi honom. Hva bæger? Du tar så mør ut, Mumi. Jeg vakna i natt og så la jeg vekkere. Det er ikke satt. Ha? Du lojer i saten. Alt jo gåk. Jeg vet hva du gjør det. Jeg var eisende veien. Momrukke kom og tippar for ut. Så er du svast, du har drømt ut la mig. Mange takk. Jeg sa vel at vi får det ut i natt. Det gjør det. Og tvatt, da sier du bare for å gjøre det opp. Hva er det grunnen Mumi-tekst vi? Og tar man kjøs nekko på seg, mommy, pappa. Nu helt han aktra dyr. Og ikke skal løgna nekka fyrir luttle moi. Momrikur! Hei, Nu veit jeg hvor eier hatten. hva er det? Gandakalleren. Kantakalleren? Jeg møtte Hemil og Jane, og han sier han nøylig se en gandakall. Jeg drømte ena for om en flikkvande kantakall. Og i rei av en svarstom pantara. Hesen gandakallen fer ut av nottartøy og hentar dyra gymsteinar oppi kappan, men jeg halde bare honom dama rubiner. Hvordan er han så mist hatten her? Det må være her i Mumidalen, han er jo leit etter rubinen. Heldur du så han bare vil glemt hatten her? Ja, kanska. Kanskje vei gantakallen ikke er at han har mist hatten? Det kan være, Mumi. Jeg atle meg hvordan er at gjøre en rønt ved honom. Einar røynt. Gustav. Jeg skal si at jeg mumriker at hesa meirlevnar der nytta lyte. Ja, det tekte flere tøymer å grava seg lengt ned i sanden. Nei, det kunne saktans klare til 1 minutt. Ein minutt, Oliver og tås. Ja, men det gong kort alt å si. Er det med i stand til som? Ja, vi tar som hvordan kjøtt du kan skrava det ned i sanden. Sjå deg en tid halda små butlingar. Mumitrøttel sier at du klarer det på 1 minutt, men tøy trygg vi ikke. Ha? Mumriker sier at det teker flere timer, og han lurte rett mer. Jeg skal vise deg om. Hatta Jack kjøtt. Jeg halte han å grave hålet fra han undan, så i grunden var det badna spil til honom. Til lekne. Så? Jeg kan grave meg ned og hver jeg vil skal jeg se deg om. Du, er det høskande her? Ja, jeg beint om trastein om tefun. Ha? Ser man gjør hver. Grav det ned beint her. Ja, hvor så kom? Det er ikke så tøy. Det tok bare 2,5 sekund. Ja, nu er det kringra grava. Ja, det er visst. Jeg setter jo han. Nu vil han ytler. Nå,
så dit av penka mer og levna, ha? Såst du da? Jeg etter dikkum. Elte du okkur eist i nått? Sjálvande. Har du sagt noe da? Vi er ikke butter, er ikke sleivatte. Vi alla skapa meirleivna til okkur minni hattesli. Nå, hva skal hun så være? Det vet jeg ikke enn, men det er først noe suttja. Ja, hatt det bare vattnet. Hva så stå seinast? Nu har vi satt oss i å leida alla stedene etter honom. Høyka som her nek vattnet. I halte det sanderen som bliven til vatten. Man meir leivan ikke være omskapa nu. Ja, halte jeg. Nå ikke. Nå leip i nyer. I halte ikke han orska så fratt som a lyttastein. Skulle vi hjelpe honom? Ja, hjelp jo noen. Gjera vi temmene. Oi. Hva er han? Vi tømer hatten. Nei, gjør ikke til han. Åh. Ei tinta så inn. Mummi? Det er ikke fyra. Hysj, ikke så harst. I halte jeg sa gandakallen i Janne. Hva? Det må ha vært han. Så leitar han etter hatten og Jonsar. Å, Eva, hver er han nu? Og tjattlar han. Ligger han vel? Ja, sjåvande. Ongen veit at han er her utan luttla må jo er. En traver. Og med bojen av løtre blir han kastet til spaghetti. Oi, hatta kan man ikke si å være spaghetti. Jeg må fortelle at her at Hva er det til? akkurat underligt hender i husen til tikkun. Hva mener du vi? At tre vekster i tjattlaren om. Til jo var deilig. Det er ikke hatt at du mener vi. Og ikke kan si annet enn takk rør vel, ha? Hva har du nu gjørst? Jeg tveit bare en tråd nere i hatten. Jeg helt har vi det tvått hatten bort. Ja, men vi funnet den atter, og så krekta vi den i tjattlaren til tikkun. Oi, jø. Vi må si av mommi pappa da Aren og Sankt er. Kom inn, horen er åpen. Ja, hatt er godt. Vekst og bæra, ha? Jeg visste ikke at jeg er så grønne fingrar, ha? Si bare til om du la vattnet til også Anna. Kom inn. Orsaka de eurek ved mommi pappa.
Vad är det var som mummi mamma? Nu illa våre. Illa var det så ta. Her henter okkur løgin under. Det må være best at du kommer nere hitja og en åsagt Här ein skri lopen annor vantande. Ver ikkje benjen, det greier. Kom mummi mamma, skunda der. Du ser ikke fyri at leta skrive på at mannen må få fri. Høyre du? Nu kom jeg vinneren. Mummi mamma, för tack mig att säga. Detta är sonnen av anloka. Ja! Vi verre gåe. Seien i tjattlaren og her släpps ikke negjør. Så må vi bruka oss själva och prata där av. Hva er hett vi mumihusen nå? Kom upp till mig, snärska det an. Hette är stuttligt. Men hva er hett, lilla moi? Jag har bara gjort det sindra av kreativ hava arbete. Yeah! Anloka är inte vara så lunch. Du vill inte ta morgon med. Vi er ikke så svartsiktor. Nu har jeg blitt brenne og i lenka tøyer. Jag ska lära till att växa in i mumihuset och ett kluvplant i bara strå. Hikk, mumipape, hikk alle seg vøkser opp blommen når du kommer. Og frukter. Ja! Mumipape, hesa frukter er utrolig läskeliga. Få der ena. Onkel har lagt också i hatten. Mummi, hva er du, mummi? Norska det da? Mummi, her er du. Jeg helt at du varst inne i huset nån. Mamma, pappa, moi. Det släpper ikke ut. Vi må fære til øksen. Det kan vi ikke. Alle øksene er i tjattlaren, og her slipper vi ikke inn. Så skundi jeg meg renne til hjelp. Det er nøydest ikke. Du ganta kalleren? Ja, det er det. Og jeg så ikke det var funnet hatten, Jamar. Ja, han la opp i fjallatinten. Takk fyrir. Jeg så ikke det treet og finnes ikke merklo. Men nu skal treet bort. Fær! Nej, vi har bara till brödet i av. Ja. Häsen hatten dora sindra akvarium ganda kattler. Ja, orsaka all struje. Det gjør ikke. Vi er bare så klær for at vi var opp bjerga. Det må være tekjen at de miste hatten just i Mumidalen. Det skulle ikke bore så av at fruan hever nekra ekvilja stora rubiner. Jeg har bare hentet han. Jeg fikk han fra min kære mann. Kan jeg slippe så tja? Han er sera vekkor. Men ikke tann i løyti etter. Jeg løyti etter kongarubinen. Kongarubinen? Ja, jeg har løyti etter under 300 år. Jeg har løyti atla stedene, men det er meg holdt av kjærligt å finne han. Om vi finner han kjent av et størst bål. Sera beina samt alt hun frua. Vid må hittast atter. Det var en fytte med. Kom nu ett somol. Nu får vi ta sauna bränne. Vi kommer! Ups, hej.
glad var mamman at hatteren tja gandakallen får ur Mumidalen. Men Mumi, han glemte ongan tog ta fraløk og himberjasaftene. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då i det og Mumi. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja Mumi. At sova og stæra i dalen og her tja Mumi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja Mumi. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då